Gefühle, Kopf hoch, alles da. Ja, velkommen til Kropp og helse. I dag skal vi snakke naturlig om et tema som vi vet mange lurer på, nemlig kjærlighet mellom to menn, eller intimitet blant homofile, som det også heter. Det er riktig, Øyvind, for det er jo helt naturlig for heterofile å være litt nysgjerrig på hvordan dette her med seksuelt samvær mellom to menn foregår. Og for dette er jo for homofile helt naturlig, ja, helt vanlig, og dette er noe som alle burde kunne noe om. Herregud, vi lever jo i 2012, sant? At det er lenge siden det var tabu, for å si det sånn. Helt riktig. Ja, jøss. Dette er helt vanlig. Og med oss så har vi deg, Per Greaker, og du er homofil, og du på en måte, du har deg da med andre gutter. Ja, det er jeg. Jeg er homofil og liker andre gutter, da. Det var det vi rakk ifra Kropp og helse for deg. Det var det vi rakk. Tusen takk for...